Forbrukerutvalget har jo snakket om folkeskikk. Og jeg har jo forstått det sånn at vi har noe å jobbe med der, selv om de fleste pasientene som er i kontakt med spesialisthelsetjenesten i Midt-Norge er jo veldig fornøyd med det de møter. Men det er ikke godt nok når brukerne tar opp det med folkeskikk. Det er jo helt rett, det er selvsagt at Helse Midt-Norge kommer jo veldig godt ut på undersøkelser i forhold til både kvalitet og andre områder. Men så det liste som vi hevder i forhold til folkeskikk, det er jo ikke det som er gjennomgående som er utfordring, men når det rapporteres til oss at det er utfordring med folkeskikk, så må vi gjøre noe med det. Ja, og da må vi passe på at utdanningene legger vekt på kommunikasjon, og så oppfatter jeg jo at dere mener med folkeskikk at det ikke bare er kommunikasjon, men det er hvordan vi møter pasientene og pårørende og inkluderer dem sånn at de har medbestemmelse og medvirkning på hva som skal skje når de kommer i kontakt med spesialisthelsetjenesten. Så det er på en måte en sånn helhet hvordan vi møter pasientene som dere synes er viktig at vi vektlegger enda mer. Ja, men utrolig viktig bit er at for pasientene får muligheten til å påvirke både behandlingen og de konklusjonene som blir gjort i forbindelse med behandling. Og fra pasientsiden så er vi veldig opptatt av at pårørende som ressurs skal være med i det hele arbeidet med å få fram god behandling. Du sa jo at kvalitet oppleves kanskje som at det ikke er en så stor utfordring, men vi jobber jo med det hele tiden også. Blant annet med standardiserte pasientforløp, pakkeforløp for kreft, hvor vi ser på at pasienten får best mulig forløp når de er inne i spesialisthelsetjenesten. Ja, og pakkeforløp det er utrolig viktig, for da får du den kvaliteten man skal ha i forbindelse med den type behandling. Men vi fra pasientsiden så er vi jo opptatt av at vi skal se det i et helhetlig sammenheng. Og jeg mener jo at spesialisthelsetjenesten skal være opptatt av helheten, sånn at vi får et helhetlig pasientforløp som går fra hjem til hjem, og så hvor vi bare måtte bidrar med en bit av det forløpet. Og for mange pasienter så er det jo sånn at det er ikke bare en utfordring man har, 40-50-60% kanskje av pasientene som har tilleggslidelser som man nå må passe på å ta hensyn til når man er inn til behandlingen.